don't wanna talk about the things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. Så prosjektet har egentlig utspring med at vi ønsket å gjøre noe nytt. Fordi at den musikken som ble brukt I dag, musikk som hovedsakelig bare lastet ned fra nettet uten at det har vært noe gjennomtenkt. Tanken var nå å lage musikk som var gjennomtenkt, tilpasset den setting som våre passasjerer I, og at det kanskje skulle bidra til å ha en god følelse når du satt ombord at det var, musikken var mye hjelp, rett og slett på opplevelsen av å være ombord. I've been stuck on you. Jeg fikk jo en veldig kjekk forespørsel for cirka et år siden om å skrive musikk til spesifikt bruk I helikopteren når folk skal fraktes til og fra offshore. Og det synes jeg var artig. Jeg måtte gjøre litt research først og var ute og fløy selv og tenkte liksom, ja, hva det for en musikk som kan være fin å høre på? Og jeg kom frem til det at jeg ville ha litt sånn, sånn som setter deg I bare en sånn god stemning. Så det ofte de jeg har skrevet, de litt sånn lette, fine popsanger. Så da har vi hatt en opptreden av de her I dag med flotte artister, og det, jeg synes det blir kjempefint dette her. Jeg håper at de koser seg I flyet nå frem gjennom med musikken. Take on this long round. It's been so long since I saw your face. Saying we'll go to where we don't know. Ready to take on. Kjempebra var det første jeg tenkte på. Så kult å lage sin egen sånn flight music. Music in planes, eller music in flight. Og så tenkte jeg at dere har lyst til å prøve på. Man skriver veldig masse musikk som ikke man bruker selv. Og så tenkte jeg, hvis jeg skal skrive musikk til et sånt norskfly, så må jeg skrive country. Og det kan jeg ikke. Så nå må jeg begynne å øve på det. Så jeg skriver to country låter til dette prosjektet. Fantastisk. Den settingen var helt magisk da. Publikum, veldig masse energi, fokus og gøy. Veldig gøy å stå der. Og det å tenke at det her skal faktisk, det, vi gjør det ikke bare på artig, men det skal brukes. It doesn't matter where I go. I still turn around and think I see you in the crowd. Even if I'm not the one you're with. Like I feel you walking with me on these streets. Yeah. And I will do what we have been trying. Maybe I come back. Maybe I return to life. But for now, I'm hiding in a safe place. Trying to work my way out. Thank you for ja, at det skal passe for mange, samtidig at vi skal ikke la særpreget forsvinne. Vi skal gjøre en låt som jeg ville gjort uansett. Så det skal være ekte. Safe place, try to work.
den scenefølelsen, det hadde vi jo ikke trodd kjempegøy. Det jeg ser nå i dag er jo som jeg får frysninger på farmene. Det var fantastisk. Det er en utrolig dyktig gjeng med artister. Det er en fantastisk gjeng med musikere. Og settingen ble akkurat sånn som jeg hadde egentlig ønsket og håpet. Så det var innertiden.